Så i forrige video så fant vi at arealet var en funksjon av x som kunne skrives på den måten her. Og det vi skal gjøre nå, det er å bestemme a-derivert av x og bruke den til å bestemme største og minste verdi som arealet av rektangelet kan ha. Så i første omgang skal vi bare finne a-derivert av x. Da kan vi bare derivere det polynomet her rett ut. Derivert av minus x i tredje. Det blir minus 3x i andre, pluss den deriverte av 12x i andre, det blir 24x, minus den deriverte av 21x, som bare er 21, pluss den deriverte av konstanten her, som bare blir 0. Så for å finne den største og minste verdien som arealet kan ha, så er vi bare ute etter ekstremalpunktene til det arealet, som da er når den deriverte er lik 0. Så vi trenger bare å løse den ligningen her. Vi kan gjøre det med andregradsformelen. Så da har vi a lik minus 3. Vi har, der skal det stå x forresten. Og når jeg tenker over det, så kan vi faktisk bare ta og dele hele greia på minus 3. Før vi setter i gang, da får vi x i andre minus 8x pluss 7 lik 0. Den er litt lettere å holde på med. Den tror jeg faktisk jeg skal få til å ta i hodet også. Da har vi to tall som skal ha sum lik minus 8 og produkt lik 7. Da kan vi få x minus 1 x minus 7. Da vil vi få den her, for da har vi minus 1 pluss minus 7, det blir minus 8, men minus 1 ganger minus 7, det er positiv 7. Så det var bare en veldig, veldig kjapp måte å gjøre det på. Jeg satser uansett på at du kan andregradsformelen, så du kan den som et alternativt, som en alternativ metode å finne nullpunktene på. Dette var bare litt kjapp hoderegning, egentlig. Og her ser vi med en gang at nullpunktene, det må være x lik 1, for da blir den første faktoren lik 0, eller x lik 7, for da blir den andre faktoren lik 0. Så da har vi funnet nullpunktene til den deriverte, så da må vi bare finne ut hva som er toppunkt og hva som er bunnpunkt. Så vi kan jo for eksempel benytte oss av et fortegnsskjema. Nå vet vi at vi har nullpunktene x lik 1 og x lik 7, som betyr at vi kan faktorisere det. Vi kan faktorisere den deriverte til x minus 1, x minus 7. Men merk at vi tappte litt informasjon her, da vi delte på minus 3, så vi må gange med minus 3 igjen. Fordi denne funksjonen er jo faktisk ikke lik denne funksjonen. Den å dele på minus 3, det var bare noe vi gjorde på begge sider av ligninga, for å gjøre ligninga lettere, men da endret vi faktisk på funksjonen, så for å sørge for at den fremdeles er den samme, så ganger vi det på igjen. Så nå har vi minus 3 bort på her. Så for å finne ekstremalpunktene, så trenger vi bare å drøfte de her x-verdiene, og egentlig så trenger vi ikke det fortegnsskjemaet som er nevnt i det hele tatt, fordi her har vi jo faktisk en skisse av funksjonen, som betyr at vi vet hva som er bunnpunkt, og vi vet hva som er toppunkt. Men, bare for å være på den sikre siden, siden denne ikke har illustrert hele greia, så tror jeg faktisk vi gjør det likevel. Uansett, grei trening. Så da har vi linja for x, som går bortover her. Vi har faktoren minus 3. Vi har faktoren x minus 1, vi har faktoren x minus 7, som alt til sammen utgjør a-derivert av x. Så minus 3, den er negativ uansett. X minus 1, den har nullpunkt når x er lik 1. Den vil være negativ dersom x er mindre enn 1, den vil ha nullpunkt. Og så vil den være positiv dersom x er større enn 1. Og det samme gjelder x minus 7. For verdien x lik 7, den vil være negativ dersom x er mindre. Den vil være 0 dersom x er lik 7, og den vil være positiv dersom x er større enn 7.
Så da kan vi begynne å sette sammen det her. Trippel negativ, det negativ. Den vil få nullpunktet her. Så her har vi dobbelt negativ, det positiv. Den vil arve det nullpunktet her også. Og så har vi dobbelt positiv med en negativ. Det blir negativ. Så da vet vi at funksjonen, den vil gå, altså a av x, den vil gå nedover, og så vil den gå oppover mellom 1 og 7, og så vil den bare gå nedover igjen etterpå. Og med det i mente, så ser det faktisk ut som at den tegningen her ikke stemmer med den funksjonen her i det hele tatt. Fordi det vi har funnet ut nå, det at den går oppover mellom 1 og 7, og så skal den gå nedover. Men det den her viser, at den bare går oppover, i hvert fall opp til 12. X lik 12 og enda litt lenger. Så det var nok ment som en veldig generell illustrasjon, og den var faktisk litt forvirrende for min egen del. Det skal jeg faktisk innrømme. Men nå har vi i hvert fall regnet det ut, og vi har funnet ut noe som enda bedre enn den tegningen, og det nemlig det her. Så nå vet vi hva som bunnpunkt og hva som toppunkt. Nå vet vi at x lik 1 gir oss et bunnpunkt. Og vi vet at x lik 7 gir oss et toppunkt, fordi at den går opp mot x lik 7 og ned fra x lik 7. På samme måte som den går ned til x lik 1 og så opp fra den. Så da vil vi få et bunnpunkt her og et toppunkt her. Så, hva var det vi skulle finne ut? Jo, vi skulle finne ut minste, største og minste verdi som arealet av rektangelet kan ha. Så da vet vi at den minste verdien den kan ha, den ligger i x lik 1. Så da trenger vi bare finne a av 1. Og hva var det igjen? Ok, så av x var hele den greia der. Så det blir minus 1 i tredje, pluss 12, gange 1 i andre, så det var minus 21. Gange 1, så var det pluss 252. Så det blir da minus 1 i tredje. 1 i tredje er bare 1, minus 1, pluss 12, minus 21, pluss 252. Da vi på minus 21, minus 1 det minus 22, pluss 12 det blir minus 10. 252 minus 10 det 242. Håper virkelig jeg har tunga rett nok i munnen her. Det da minste verdi. Det vil da ligge nedi det søkket her. Og så regner vi ut a av 7. Og jeg vil helst ikke gjøre det i hodet, men vi kan i hvert fall skrive det ut. A av 7, det blir da minus 7 i tredje, pluss 12 ganger 7 i andre. Minus 21 ganger 7, pluss 252. 7 i tredje, 49 ganger 7. Nei, vet du, jeg gidder ikke. Jeg tar det på kalkis. Det var 343. Så det blir minus 343. Pluss 12 ganger 49. 12 ganger 49. Det 588. Minus 21 ganger 7, som 147, pluss 252. Kunne jo selvfølgelig ha vist litt av den utregningen også. Så vi har minus 343, pluss 588, minus 147, pluss 252. Det 350. Det 350, var det riktig? Ja. Så det vil da være den høyeste verdien vi kan få. Det blir det oppi den dalen her, der x er lik 7. Der har vi et toppunkt, som arealet 350. Da tror jeg faktisk vi ferdig med oppgaven. Yep, vi har bestemt største og minste verdi som arealet av rektanglet kan ha. Så da kan vi bare skrive på 350 som største verdi